Da setter vi møtet i PFU. Jeg vil gjerne at vi er et nytt utvalg. Dette er det første møtet i et nyoppnevnt pressefaglig utvalg. Det er mange veteraner her, men noen er nye. Deriblandt så sitter jeg for første gang ved enden av bordet. Vi skal presentere oss først. Navnet mitt er Alf Bjarne Jonsen. Jeg er politisk reporter i VG og representerer Norsk Journalistlag i utvalget. Ja, Alexandra Beverfjord. Jeg jobber som reportasjeredaktør i NRK og representerer Norsk Redaktørforening i utvalget. Eva Sandum representerer allmennheten i utvalget. Kristine Foss, pressforbundet. Kjell Njøs, sekretariatet. Sture Hansen, sekretariatet, pressforbundet. Ingrid Nelgaard Njopeik, sekretariatet. Amal Aden, allmennheten. Jeg heter Tone Anger Jensen, jeg er sjefredaktør i Fremover og representerer Norsk Redaktørforening. Jeg heter Henrik Sysse, og jeg representerer allmennheten. Og jeg heter Kjersti Løken Stavrum, og er generalsekretær i Norsk Presseforbund. Så har vi også Øyvind Brigg fra TV2 til stede på møtet. Han er på gangen et litt øyeblikk. Han representerer også Norsk Journalistlag. Vi skal i denne delen av møtet behandle tre, det vil si fire saker. Det er sak 128, initiativretten ved Norsk Presseforbunds generalsekretær mot Costume, og initiativretten ved Norsk Presseforbunds generalsekretær mot Costume Living. Videre er det advokat Jon Christian Elden på vegne av Hells Angels Norway mot Dagbladet, og det er sak 161, Dyrevernalliansen mot Ren Mat. Og jeg foreslår at vi behandler 128 og 129, altså disse sakene mot Costume og Costume Living. Samlet så skal det avgis to uttalelser som sekretariatet har foreslått, og grunnen til det er at det faktisk er to selvstendige publikasjoner. Derfor har sekretariatet ment at det er riktig å dele det sånn. Hvem er det som leser den saken? Da går jeg ut. Generalsekretæren går på gangen fordi hun er klager, så hun er inhabil. Hvem leser? Ja. Klagen gjelder Costume-redaktør Vanessa Rudjords roller i forbindelse med to større fotoreportasjer i magasinet Costume fra april og juni 2014. Reportasjene gjelder Pia Kjeltas kjolekolleksjon, 9 sider pluss cover, og Jenny Skavlans nye bikinikolleksjon, 18 sider pluss cover. Rudjord var også stylisten i de to reportasjene. Klager er generalsekretæren i Norsk Presseforbund som benytter initiativretten. Hun skriver at Rudjord er venninne av Kjelta Skavlan og mener Rudjord her blander roller på en måte som er uforenlig med god presseskikk. Bakgrunnen for klagen, skriver klager, er erkjennelsen av at mediene er avhengig av troverdighet og at leserne derfor skal være sikre på at det redaksjonelle innholdet er basert på en fri og uavhengig journalistikk. Det vises til Vær varsom-plakatens punkt 2.2, vern om integritet og troverdighet, og til punkt 2.3, unngå dobbeltroller. Også tekstreklameplakaten mener klager er brutt. Costume avviser klagen, og mener begge reportasjene i seg selv er helt i tråd med magasinets oppdrag. At Rudjord opptrer som stylist er ifølge Costume normalt, da Rudjord er en av magasinets mest brukte stylister. Costume mener en stylist ikke har innflytelse på det journalistiske produktet, og at Rudjord slik sett ikke kan sies å ha påvirket det journalistiske resultatet. Videre er det også naturlig at redaktøren er på store og bærende fotoopptak som de to reportasjene er. Costume mener venninneforholdet mellom Kjelta og Rudjord er godt kjent, og at et eventuelt presseetisk krav om åpenhet er tilstrekkelig ivaretatt. Når det gjelder Skavlan og Rudjord, hevder Costume at deres relasjon er av profesjonell karakter, og at de møtes privat fordi Rudjords samboer og Skavlans ektemann er venner. Pressens faglige utvalg vil understreke at troverdighet er nødvendig for alle redaktørstyrte medier. At publikum har tillit til at redaksjonens valg og vurderinger er gjort uavhengig av krefter utenfor redaksjonen. Derfor er også Vær varsom-plakaten utstyrt med et helt kapittel som handler om integritet og ansvar. Utvalget viser blant annet til forarbeidene til Vær varsom-plakatens punkt 2.2 og 2.3. Integritet handler ikke bare om at man selv vet at man ikke har latt seg påvirke. Men minst like viktig er det at redaksjonen, medarbeiderne, bevarer sin troverdighet overfor publikum. For selv om man innenfor redaksjonen mener å ha full sikkerhet for at redaksjonen eller medarbeidernes integritet er urokket,
kan publikums mistanke om påvirkningen i seg selv være uheldig og skade troverdigheten. Også tekstreklameplakaten nevner dette hensynet i sin innledning. Utvalget konstaterer at kostymsredaktør Vanessa Rudjord og Pia Kjelta er nære veninner, mens Jenny Skavlan og Rudjord har en noe løsere relasjon. Utifra det som fremkommer i tilsvarsrunden er utvalget imidlertid av den oppfatning at også Rudjord og Skavlan har en relasjon som skaper habilitetsutfordringer. Utvalget mener de to reportasjene er aktuelle og av allmenn interesse, og at kostym ved redaktør Vanessa Rudjord på tross av vennskapet var i sin fulle rett til å publisere det. Men slike relasjoner stiller også krav om økt bevissthet til hvordan man, på tross av vennskap, skal ivareta publikums tillit til at stoffet er journalistisk motivert. Gitt reportasjens omfang og den direkte reklameverdi reportasjene gir de omtalte, mener utvalget at kostym ved redaktør Rudjord i disse reportasjene skulle gjort mer for å verne om sin egen og bladets troverdighet, jamfør ved Varsomplakatens punkt 2.2. I de påklagede tilfellene mener utvalget at det på en tydelig måte i tilknytning til artiklene skulle vært opplyst om redaktørens relasjoner til de omtalte. Utvalget har gjentatte ganger uttalt at mediefolk må være åpne om forhold som kan gi publikum grunnlag for å stille spørsmål ved deres egen eller redaksjonens habilitet. Utvalget minner om at redaktører og journalister er offentlige personer som gjennom sitt arbeid utøver betydelig innflytelse, og man bør kunne forvente at mediefolk viser samme åpenhet i egen publikasjon som man krever av andre innflytelsesrike personer i samfunnet. Videre har utvalget flere ganger uttalt at det er klart uheldig at en journalist dekker en sak når hun eller han har et nært forhold til den omtalte. Slik utvalget ser det, må dette også gjelde en stylist i den type reportasjer som det her er tale om. Utvalget mener derfor at Rudjord, som i disse tilfellene både var redaktør, stylist og venninne, i tillegg til å informere om relasjonen, skulle unngått å delta i opptakene og blitt med på reportasjetur. Utvalget viser til Varsomplakatens punkt 2.3. Redaksjonelle medarbeidere må ikke ha oppdrag eller verv, økonomiske eller andre bindinger som kan skape interessekonflikter i forhold til deres redaksjonelle oppgaver. De må unngå dobbeltroller som kan svekke deres troverdighet. Vis åpenhet om forhold som kan påvirke redaksjonelle medarbeideres habilitet. Kostyme har brutt god pressesjekk. Skal vi også ta konklusjonen på den andre saken mot Costume Living samtidig? Ja, vi, kan jeg bare, ja. Er vi sikre på at det er det beste måte å gjøre på? Jeg tar gjerne syn på det. Jeg opplever at det kanskje er bedre å ta det sånn som det er lagt frem. Jeg tror faktisk også det. Fordi det er litt forskjellige ting i det, og da blir det mange ting å snakke om på en gang. Da gjør vi det. Hvem vil åpne kommentere innstillingen på denne saken her, da? Eva? ja, jeg synes det er en god uttalelse fra sekretariatet på alt som har om dobbeltroller å gjøre. Mange gode poenger, og konklusjonen er jeg helt enig i. Så har jeg en del tanker rundt det som også klager tar opp om tekstreklameplakaten, som jeg synes kanskje uttalelsen hopper litt bokover. Fordi, altså, hvis man ser bort fra redaktørens dobbeltrolle i forhold til vennskap, så synes jeg også at reportasjen om Jenny Skavlans bikinikolleksjon er problematisk, uavhengig av det bekjennskapet. Fordi altså, dette er en reportasjetur til Thailand, hvor bildene som blir brukt i reportasjen også er de samme bildene som blir brukt i reklamemateriellet til kolleksjonen i etterkant. Og på dette fotoopptaket så er jo da redaktøren av bladet stylist. Så indirekte så er hun da på arbeid for et kommersielt produkt, samtidig som hun er på jobb for bladet sitt, som skal være redaksjonelt uavhengig, eller altså. Så, det, altså, så er det jo selvfølgelig sånn at siden dette er Jenny Skavlan, og kostym er det bladet det er, så er jo Jenny Skavlan åpenbart et interessant intervjuobjekt, og generelt er interessant for dem å omtale at hun har gått over i design og så videre. Men man kan jo ikke allikevel, altså det er, bare for å si det sånn, det er jo egentlig
unormalt å ha en motreportasje som kun dedikert til en kolleksjon. Det vanlige jo at en stylist gjør en uavhengig vurdering, henter inn forskjellige klær, drar på et fotoopptak, blander ting etter egen liksom, kunnskap om mote og trender i samfunnet osv. Og så blir det satt litt sammen sånn, dette den trenden, her har du eksempler og priser, mens her det jo, altså, selve reportasjen i seg selv jo også en reklame for en kolleksjon, men det tenker jeg at det kan være greit, fordi det journalistisk motivert i at Jenny Skavlan en interessant person i dette bladet, og at det nyhetsverdi i det at hun har laget en bikini-kolleksjon da. Men allikevel, altså, jeg sitter jo og lurer på, det Porto Brasil, det heter, som har betalt for den reisen til Thailand med ektemenn og det hele, og så kommer det en reportasje i bladet, eller det Kostium som har betalt for det hele og gitt lov til å bruke materialet i reklamesammenheng etterpå? Og det ikke så viktig hva som riktig, men det jo nettopp kjernen i problemet, at når jeg ikke vet, så blir jeg usikker på uavhengigheten her. Så jeg synes også at det veldig problematisk i forhold til tekstreklameplakaten. Ja, så har jeg noen forslag om hvordan vi eventuelt kan skrive det inn og sånn, kan vi ta etter hvert hvis det flere som enige. Henrik? Veldig interessante anførsler fra deg og ting jeg lytter til. Jeg har det handicap i en sak som dette at jeg leser ikke denne type stoff ofte nok til å vite om det så typisk som den innklagede jo mener at ja, men dette skjer jo hele tiden og feller dere dette som om man feller mye annet også. Det skal ikke stoppe oss fra å mene hva vi mener ut fra Vær-varsom-plakaten. Vi hadde en lignende sak i fjor om biljournalistikk. Og da var det en sak hvor man rett og slett skrev av reklameplakaten fra Møller. Og så ble vi fortalt at jeg feller dere dette, så feller dere 8 av 10 andre artikler av samme type. Men det kunne på en måte ikke stoppe oss. Vi mente at det var riktig ut fra vår tolkning den gang da, tekstrammeplakaten, også Vær-varsom-plakaten, å gjøre det. Så det skal ikke stoppe oss. Men det gjør at jeg sitter og lurer litt på hvor typisk dette med denne type oppslag, som jo går så ensidig på en konklusjon, altså det fungerer som en type reklame. Likevel synes jeg det veldig viktig det som slås fast både av klagede og i hvert fall mellom linjene i uttalelsen, at det forskjell på journalistikk og reklame, og vi insisterer faktisk på å opprettholde det. Og hvis man ikke gjør det, så sier man jo på settevisen at disse bladene ikke journalistiske produkter, de en type reklameplakater, og det brosjyrer, og det det de Og det tror jo ikke jeg at disse organene ønsker selv. Jeg tror det at i den norske ukeblads- og magasinverdens interesse å opprettholde at de journalistiske produkter, og at det veldig viktig den dagen de ønsker å uttale seg kritisk om en slik kolleksjon. Da har ikke de bundet seg til å måtte skrive positivt om noe, eller ikke kunne ha kritiske vinklinger på ting. Så jeg vil jo si at, og jeg støtter denne, jeg har lest nøye svarene som kommer fra innklaget, jeg ser poenger der, som de har, men jeg tror dette riktig konklusjon, og jeg tror ikke minst at i et større perspektiv, at det til denne typen bladers fordel, at vi i PFU med på å opprettholde dette skillet. Og så lytter jeg gjerne etterpå til hva Eva har å si om et eventuelt tillegg, som noe mer eksplisitt går på det med tekstreklameplakaten, og så har jeg også noe annet småtteri på det språklige, men det kan vi også ta etterpå. Alexandra? Mm. Nei, angående det du tar opp om promotering av bikini-kolleksjonen til Jenny Skavlan, det en interessant situasjon, men jeg opplever ikke at det som... Altså for det første så ikke det de primært er klager for, og heller ikke det de svarer på i denne saken. Det jeg opplever som kjernen her jo dobbeltrollen til redaktøren, og hvordan redaktøren opptrer i det. Og der synes jeg uttalelsen god. Pressen har solid praksis for hvordan man håndterer inhabilitet hos både redaktører og reporterer. Det utbredt praksis for at man trer til side og lar andre redaktører overta vurderinger, eller andre reporterer overta dekning, hvis man har en for nær relasjon til den det gjelder. Og det her det jo det motsatte som har skjedd. Altså, Vanessa Rudjør har ikke valgt å tre til side og la noen andre foreta vurderinger om hvordan dette skal håndteres. Hun har tvert imot gått inn og valgt å være stylist og aktivt påvirke hvordan presentasjonen skal være. Så dette synes jeg en god uttalelse som støtter. Øyvind? Jeg synes også at det en på mange måter god uttalelse, og jeg synes det var veldig bra det du sa, Eva, som ga liksom litt mer innblikk i en del av mediene som kanskje vi alle ikke like dypt inne i hele tiden. Dette bladet og redaktøren gjør jo krav på, eller fremhever at de driver mer journalistikk.
Og det gjør jo at denne saken ligger på bordet. Dette er ikke et rent reklameblad. Det hadde vært helt andre ting vi hadde diskutert. Og det er jo et faktum her at dette er jo en, det gir i hvert fall inntrykk av et slags massivt, gedigen samrøre av ting. Nå er det Norge et lite land, og vi er alle naboer, som jeg av og til sier. Vi kjenner hverandre, og det kan være utfordrende. Men det viktigste ved dette er kanskje det at det er en person som får en massiv eksponering, hvor de opptatt en ganske så stor, selvfølgelig, reklameverdi i dette. Det må være problematisk når en redaktør involverer seg så direkte med en man da kjenner så tett som man har, gjør, reiser utenlands i dette tilfellet, en svær fotoshoot på sosiale medier, så får man se at alle er med sine nærmeste og kjærester og så videre. Nei, altså det gir et signal utad som jeg tror er litt farlig hvis vi sier at ja, dette er helt greit. Derfor så synes jeg at det egentlig er et ganske så bra initiativ fra generalsekretæren, at man tar opp dette og at vi ser på det med kritisk blikk. Jeg er ikke like sikker på om det var en bitteliten bagatell i og for seg, om den stylistrollen hennes, at det skal, hvor stor påvirkning har en stylist på det redaksjonelle. Jeg vet jo det at en stylist er viktig for fotomodellen, at den ser best mulig ut. Men det er bare en liten parentes at det kanskje, der jeg stiller meg litt tvil til at det jeg skal liksom, hefte her. Men så totalt sett synes jeg nok at her har vi et eksempel på veier som man ikke skal gå og kalle seg et presseorgan. Så jeg støtter uttalelsen. Sånn stort. Jeg har tegnet meg selv, og jeg har også lyst til å gi kredd til initiativretten og generalsekretæren for å ha lagt den saken her på bordet. Og min hovedinngang i dette her er at når ukepressen og Kostium og forlagshuset har forpliktet seg og ønsker å være en del av pressefamilien, så har man også forpliktet seg til å følge med varsomplakaten. Det er ikke noe man bare kan, liksom, det er ikke bare en flaggbestemmelse man kan ta med i en festtale. Det er også en forpliktelse, og det ligger en del resonemanger der og en del uttrykk der man er nødt til å ta hensyn til. Hvis man ikke gjør det, så risikerer man å få en negativ kjennelse fra pressens faglige utvalg. Og nå ligger en sak her på bordet. Dette her er ut fra mine begreper en veldig tydelig sånn sammenblanding, som det kanskje, hvis man tar et steg tilbake, i og for seg er lett å forstå i en del av media som kanskje er mer opptatt av å være liksom et heiagjeng for sin industri, som har veldig tette bånd til den næringen eller den industrien eller den virksomheten som de dekker. Det er en veldig positivistisk inngang, og dette her er, og det er for så vidt helt greit. Det kan man selvfølgelig gjøre i den frie journalistikken også, men man er nødt til å legge en del bånd på seg i forhold til dette her med personlige bånd, blant annet. Og man må passe ekstra godt på grensegangen mellom det kommersielle og det journalistiske. Og jeg hadde nesten sagt at jeg synes jo det er veldig pussy at et så helt kommersielt forlagshus, som er så flinke for øvrig i sin presentasjon, at de også kanskje på en måte gir bort gratis reklameplass i forhold til å ta dette her indirektasjonelt. Det forundrer meg litt det også da. Men det beskriver på en måte de tette båndene som det er veldig verdig å sette fokus på. Og som PFU i dette tilfellet her gjør. Og jeg er også enig i konklusjonen, og jeg mener at det er selvforklarende at Kostium i dette tilfellet her har brutt god presseskikk. Når det gjelder dette med stylistrollen, så tenkte jeg opprinnelig som deg, Øyvind, at dette her synes jeg var kanskje det er litt for detaljert av oss å mene noe om hvorvidt sjefredaktøren burde ha reist på denne turen og vært med som stylist. Men jeg synes det er som Eva sier, at disse bildene her etterpå dukker opp i kommersiell sammenheng. Dette er ikke bare reportasjemateriellet til bladet, men det er også en sånn samproduksjon mellom det redaksjonelle og det som etter hvert blir kampanjen. Altså det kommersielle uttrykket som da blir en betalt reklamekampanje. At det også er en sammenblanding som det på en måte er verdt å påpeke. Og i så måte så blir medvirkningen på denne turen en dobbeltrolle. Men vi bør kanskje tydeliggjøre det litt. Øyvind? Ja, da synes vi skal ta det i teksten. Inn på en eller annen måte føles en sett virkelig poeng. Akkurat det.
Ja, Tone. Ja, nej, jag syns stötte också utvalde sin konklusion om att press det brukar på god pressecheck och jag ser ju att den här typen av stoff kan vara väldigt vanskelig rent presseetisk. Det med detta som mot det som är annan förbrukarstoff. Alltså det är en balansgång här som är vanskelig. Men i likhet med Alexandra så syns jag faktiskt att kärn i det här är hennes roll. Och då menar jag att hon för det första när hon har en närvänninne som hon ska promotera klädkollektion till borde hålla sig helt undan. Hon borde inte varit inblandad i det här i det hela taget. Och då blir också hennes roll som stylist lite komplicerad i det hela. Jag menar att hon är så inhabil att hon borde hålla sig helt utanför denna processen med att skapa den här reportagen. Eva, vi vet på lite text för det och efterhvert. Men ja. Var du färdig? Mm. Ja. Ja. Ja, jag är helt enig i det och jag ser inte alltså jag syns klagen har väldigt många goda poänger. Och jag syns att tillsvaret, må jag säga, si, har en del lite pussiga poänger, hvis jag kan tillåta mig att säga det. För att det blir karaktär sån, men visst vi i ett så litet land med så många folk som känner varandra och alla nabor, vad ska vi göra då? Alltså det är ju inget spörsmål om vad vi ska göra då. Det är ju helt klara regler för det. När vi är inabile så ger vi besked om det för vi har en eller annan relation som är uppenbart lite problematisk och så fratrer vi. Det gör vi detta utvalget, det gör vi många steder. Och tillsvaret gör ett poäng ut av ja, ska vi då ha lister och vem som känner vem och sånt. Nej, alltså det ska man inte. Man ska bara känna själv på när man är i en roll där det är ett problematiskt förhållande till produkten man ska producera så fratar man sig helt enig. Det är helt uppenbart efter min mening att den personen inte borde varit på den resan för hon är inhabil. Så för mig är det utan tvivel. Och så var det detta med textreklamplakaten där alltså hovedpoenget er jo åpenbart doktorrollen, det er helt enig, men det er jo klaget inn på tekstreklameplakaten, så vi kan jo ikke bare overse poenget når klageren har tatt opp. Så jeg mener jo fremdeles at hvis vi skal, det er jo en fin reportasje, og det er snakk om flinke damer som har gjort bra ting, det er all grunn til å omtale, så det er jo ikke noe feil med det. Problemet er mer det at det er en sammenblanding av bilder og hvordan de brukes, som hvis vi skal følge plakaten, da, som er vårt regelverk, som vi forholder oss til, så mener jeg det er et åpenbart brudd på tekstreklamplakaten, selv om man selvfølgelig kan si at det burde være greit, og det er interessant nok og alt dette, men jeg forholder meg i hvert fall til det som står skrevet, så man kan argumentere for at det er litt gammeldags i forhold til realiteten, men nå står det noen gang der, så jeg mener at det da er et brudd på tekstreklamplakaten også. Primært på grunn av dette med bilder som gjenbrukes i reklame. Så at man blir sittende og lurer på hvor kom dette fra, og hvem betalte for hva, og hva var motivasjonen, liksom. Henrik? Helt enig i det. Jeg bare stiller meg selv et sånt, som det heter, kontrafaktisk spørsmål. Hva skulle til for at kostym ikke skulle ha blitt felt? Og vi trenger ikke svare på det nå, men det kan være nyttig bare å tenke litt høyt rundt, for vi kan komme med lignende saker. Ville da holdt at de hadde gjort oppmerksom på relasjonen, men så fortsatt som de gjorde? Eller mener vi at faktisk i en sånn situasjon, med den viktige rollen som en stylist har, det er så veldig tydelige spørsmål som jeg har tatt opp rundt det, men jeg tror Tone har rett i at du påvirker så mye hvordan dette faktisk fremstår, at det er en såpass nær rolle når du i tillegg da har en venninne som du da i realiteten er med på å promotere, at det riktigste ville vært for en å ikke være med. Det trenger ikke vi si her. Vi skal påpeke hva vi, på hvilket grunnlag vi følger dem. Jeg er ellers interessert i å høre teksten, for det er klart at Alexandra har et generelt viktig PFU-poeng, nemlig at vi følger ikke noen på noe en innklaget ikke har fått anledning til å svare på. Men samtidig er det jo riktig at teksten om plakaten er med i klagegrunnlaget. Så jeg er litt interessert bare å høre hva som er ditt forslag. Og til og med i sammendraget. Ja. Kan vi ikke bare følge tallisten? Den er veldig, veldig kort. Så ja, og så skal jeg bare legge til en bitteliten ting, det tror jeg slipper å komme tilbake på, bare en bitteliten språklig ting. I innledningen til det avsnitt som med pressens fagutvalg vil understreke, så vil jeg delt opp den første perioden i to setninger. Pressens fagutvalg vil understreke at troverdighet er nødvendig for alle redaktørstyrte medier, punktum. Publikum må ha tillit til at redaksjonens valg og vurderinger er gjort uavhengig av krefter, og så vil jeg føye til og interesser utenfor redaksjon.
Det hørte ut som det var tilslutning til det allment. Ingrid? Ja, bare for å kommentere litt med tekstreklame som vi da har diskutert mye. Og da, for da, sånn som jeg forstår det, så det jo punkt 1 du tenker på produktomtaler og produkteksponering skal være journalistisk motivert. Vi har nok tenkt det sånn at det journalistisk motivert, men at det troverdigheten ut at publikum blir i tvil, fordi at det ikke åpen, de ikke åpne om det, og du burde trekke seg unna. At det sånn at bare hvis du vil ha inn det, så må det være et punkt der som på en måte... Det er det punktet. Men om jeg finner, står den inne her? Ja, på side 11. Det var med det sammenblanding mellom reklame og fjellstoff. Skal vi se, jeg hadde det inne her. Klart skille mellom reklame og fjellstoff, så det fungerer på en måte fjellstoff. For det blir jo tatt opp i siste tilsvarsrunde. Jeg tenker på punkt 6, kanskje, side 12. Punkt 6 eller 1, ikke det? Unngå kritisk videreformidling av PR-stoff. Ja, men... Nei, jeg burde kanskje hatt et helt konkret forslag til det må jeg se litt nøyere på, men det er klart, det er vanskelig å henge det på disse formuleringen i tekstreklameplakaten, fordi det nettopp er litt uklart hva som er hva, da, ikke sant? Man kan jo si at det går under punkt 6 med unngå ukritisk videreformidling av PR-stoff, hvis man tror at fotoopptak i Thailand er et reklameopptak, da, med en profesjonell fotograf, og at kostym får lov til å være med på dette, og så blir det en fin reportasje i bladet også. Men det vet vi jo ikke, om det er sånn det har foregått. Så da blir det kanskje feil å si videreformidling av PR-stoff, men det er jo sånn det framstår for meg i hvert fall. Men så er det jo også en god grunn til å... Det er jo en god journalistisk motivasjon i reportasjen, det er derfor det er litt vanskelig å... Så i seg selv så er saken og reportasjen kjempefin, altså at Jenny Skavlan, en flink og smart dame, har laget dette, det er absolutt relevant for kostym og dekke, så det er jo ikke det. Det er jo måten det høres på. Det er, ja, det er på en måte ingen som har stilt spørsmål ved nyhetsverdien for et blad som kostym og omtale det dette her. Det er jo liksom viktig å presisere fra utvalget også, at det er jo... Og bare som en liten kommentar til Henrik, hvis det var min tur. Ja, det er din tur, ja. Ja, hvis vi skal svare på det, da, hva burde du gjort, så mener jeg jo at ja, hun burde jo ikke vært med. Ikke bare skrevet at NB, vi er venner, for det vet jo veldig mange av målgruppen, altså leserne til kostym antageligvis på forhånd. Men poenget er, som jeg synes klageren har veldig bra formulert i klagen, da, at det er jo ikke bare problematisk å være med og liksom i forhold til sin egen følelse av habilitet eller inhabilitet på opptak. Det er jo også den usikkerheten det skaper for de andre medarbeiderne når redaktøren har den relasjonen, er til stede. Altså, hvordan skal de andre kunne utøve sin jobb fritt, da? Når de vet at sjefen har den relasjonen. Hvis vi skal mene noe i forhold til tekstreklame, så tenker jeg at klager i og for seg har formulert dette her ganske presist i klagen. I forhold til dette her med spørsmålet, dersom du mener publiseringen er i stil med tekstreklameplakaten eller redaktørplakaten, spesifiserer dette, så siterer hun: medienes troverdighet er avhengig av et klart skille mellom journalistisk materiale på den ene siden og reklame, sponsing, produktplassering og så videre, av en selvstendig uavhengig journalistisk vurdering. Jeg antar det var det du mente. Ja, det var det jeg mener at vi bør ha inn. Hvis vi kan si det på den generelle måten der, så, fordi at klagerne refererer bare generelt til tekstreklameplakaten, tror jeg. Jeg vet ikke helt hvordan vi pleier å gjøre det. Kan vi låne klagers tekst og legge inn i vår uttalelse? Ja, det er for innledningen til tekstreklameplakaten er at det bygger jo på hele det greia, altså... Nettopp. Vi kan lage resumé av den, hvis du kan hjelpe til med skrivet. Ja, klagere viser jo til at på grunn av denne aktive, men skjulte dobbeltrollen som redaktøren oppsøker, mener jeg det redaksjonelle innholdet som en konsekvens bryter med tekstreklameplakaten, så hun hekter på dobbeltrollen. Også i klagen. Ja, men det som er viktig for meg da, for at jeg synes det er dekket sånn som det er formulert i uttalelsen fra sekretariatet nå, så det som i så fall er viktig er å poengtere dette med opptaket, fotoopptaket og gjenbruken av det samme fotomaterialet. Det er det som jeg mener må inn i tillegg til dobbeltrollen.
For meg fremstår det som en ny opplysning, men kan vi slå det fast? Ja, altså, jeg kan jo godt vise bare for eksempel her. Altså, ja, det kan vi slå fast. Det kan vi slå fast. Ja, ok. Ja. Og da jeg enig i det. Jeg synes vi skal slå det fast. Her reklamen for bikini-kollisjonen som jeg selv så på et eller annet kjøpesenter. Slått stort opp foran bikiniene. Ja, Klager påpeker jo dette også litt på sitt andre tilsvar, så skriver hun at Skavlan-reportasjen og de respektive pressebildene for de nevnte kolleksjonene, altså at det sammenblanding, og da svarer jo Kostium på det at dette et nytt element som ringes inn i saken, og Jørgen Gomnes, mann fotograf, som benyttes flyktig av både redaksjoner og kommersielle aktører, reklame. På hvilken måte mener Klager at fotografens yrkesutøvelse skal reguleres av presseorganisasjoner? Det Okay. Men da er det jo overtydelig at dette her ikke er en reportasjestyr, men det er på en måte det samme teamet, en del av det samme teamet, stylist og fotograf også lager reklamekampanjen for denne kolleksjonen. Altså, nå blir det jo visst fare for at jeg får med meg masse altså, ting som jeg føler at jeg har kontroll på, så blir det sittende litt sånn med å stole på min vurdering, så jeg vet ikke. Det er jo ikke et veldig viktig poeng. Hvis dere andre er sånn, altså, det er jo en felse vi legger opp til uansett, men vi vet ikke. Altså, denne fotografen er brukt i kommersiell sammenheng og redaksjonell sammenheng, og det er helt normalt, det gjør fotografer, så det må vi akseptere. Problemet her er, altså, hvordan det har skjedd blir på en måte litt irrelevant, fordi vi har ikke mulighet til å vite det. Men hvordan det fremstår er det vi må forholde oss til. Og det fremstår som en sammenblanding, fordi vi vet ikke om de har hatt ett opptak på onsdag, for Kostium, og så dagen etter har de opptak for reklamen. Og så ser det helt likt ut, fordi stylisten, som er redaktør for Kostium, har sminket modellen begge dagene. Og, så det er jo for meg bare en sammenblanding, uavhengig av hvordan det har foregått. Da. Nå har Henrik bedt om ordet. Du har sikkert en god formulering liggende. En mulighet er jo bare at vi bemerker det. At vi i slutten av det første avsnittet sier noe som at utvalget legger også merke til at disse bildene også er viktig å reklamere med, og dette er også med på å styrke også, altså, det vi generelt sier, det er ikke noen formulering klart formulert. Problematisk men da, i forhold til tekstreklamens... Ja, det problematiske ser vi lyset etter, men det kan vi finne en formulering på i en pause. Da nevner vi det, da sier vi ikke at det blir ikke et sånt eksplisitt punkt som vi går dypt inn i, og i og med at det ikke har vært en veldig tydelig del av bort fra helt på slutten av klagebehandlingen, men vi sier at vi påpeker det, og det er det helt greit å gjøre, for det har vært åpent før. Ingrid også, Øyvind. Jeg slutter det helt, for det var noe jeg sa i sted også, for da synes jeg det forsterker det hele. Da er det liksom en del av en sånn totrinsrakett dette her. Først er det da det redaksjonelle, og så ender det reklameøyet med dette på, og så er redaktør stylist da, kanskje for begge deler, uten at vi skal gå i detaljer om det. Mm. Så jeg synes vi bør ha med en kort grei setting som Henrik var inne på akkurat på det punktet. Jeg slutter meg til det. Og så skal vi ha inn den språklige lille fortretningen som Henrik kom med i første avsnitt av uttalsen. Kan Eva og Irit ta dette her i en pause, og eventuelt med hjelp av Henrik for å få dette formulert riktig, så kan vi også touche tekstreklamereglene i uttalsen. Ja. Ok, da runder vi av kostymdel 1, og så går vi på Costume Living. Hvem leser den? Det er deg, det er okay. Ja, da tar vi det på en pause. Nå gjør vi ferdig disse sakene som vi skal overføre utad, og så tar vi en tekstuell pause med en gang etterpå for å få teksten på plass. Ja. Da er vi på sak... 129. Vær så god. Klagen gjelder Costume Living redaktør Vanessa Rudjords opptreden i forbindelse med en boligreportasje i interiørmagasinet Costume Living i mars-april 2014. Boligreportasjen presenterte hennes egen bolig. Kort tid etter legger Rudjords bolig ut for salg, og Rudjord deler salgsannonsen på egen Facebook-side. I boligreportasjen avbildes også Rudjord i ført kjole fra Pia Kjelkas nye kolleksjon. Merket opplyses i bildetekst. Costume Living blir samplastet med Costumes aprilutgave, der Pia Kjelta og hennes kjolekolleksjon er coversak. Klager er generalsekretæren i Norsk Pressforbund, som benytter initiativretten. Klager reagerer på det presise sammenfallet i tid når det gjelder publiseringen av Rudjords bolig i Interiørbladet og salg av samme bolig på Finn,
delt på redaktørens Facebook-side. Klager mener en slik dobbeltrolle og interessekonflikt uforenlig med god presseskikk. Videre mener klager at Rudjord også inntar en dobbeltrolle fordi hun i samme artikkel benytter anledningen til personlig å reklamere for venninnens kjole. Costume Livings tilsvar skrevet av forlagsdirektøren i Bonnier. Hun opplyser at det var hennes idé at Rudjords bolig skulle omtales. Kort tid før publisering ble hun gjort oppmerksom på salget, men på grunn av kompleksiteten med å skulle snu opp ned på hele produksjonen i løpet av kort tid, ble det konkludert med at reportasjen skulle gå som planlagt. I etterpåklokskapens lys ser direktøren at hun skulle trukket reportasjen. Det understrekes imidlertid at det påklagede forholdet var et uheldig sammentreff av omstendigheter og tilfeldigheter og ikke et planlagt markedsføringsstunt. At Rudjord bærer Kjeltas kjole finner Costume Living naturlig og mener enhver påkledning vil kunne problematiseres. Det å opplyse om produkt, pris osv. Helt vanlig i mote- og interiørmagasiner. Pressens faglige utvalg minner om at kjernen i tekstreklamespørsmål ikke handler om reklameverdi, men om journalistisk integritet og stoffets troverdighet og uavhengighet. Utvalget understreker at det påviler redaktører et spesielt ansvar når det gjelder å verne om den redaksjonelle troverdigheten. Utvalget mener Costume Living måtte kunne publisere en boligreportasje av redaktørens hjem, men når den redaksjonelt omtalte boligen kort tid etter legges ut for salg, og annonsen deles på redaktørens Facebook-side, mener utvalget at redaktøren har misbrukt sin stilling til å oppnå private fordeler, og dermed brutt med Vær varsom-plakatens punkt 2.4. Videre konstaterer utvalget at Vanessa Rudjord og Pia Kjelta er nære veninner. Slik utvalget ser det, er redaktørens bruk av Pia Kjeltas kjoler i boligreportasjen presseetisk problematisk og egnet til å skape mistillit til de redaksjonelle motiv. Utvalget har flere ganger uttalt at mediefolk må være åpne om forhold som kan gi publikum grunnlag for å stille spørsmål ved deres egen eller redaksjonens habilitet, jf. Vær varsom-plakatens punkt 2.3. Ut fra dette mener utvalget at Costume Living skulle opplyst om relasjonen mellom Rudjord og Kjelta i bildeteksten. Costume Living har brutt god presseskikk. Kan jeg bare få spørre om en ting før vi åpner? Og det er, kan du definere uttrykket samplastet? At de liksom... De to bladene lå... Først så var det ene bladet ute i salg, men når det andre kom så la de sammen i plastikk. Så da kjøpte du begge samtidig? Begge samtidig. Så kjøpte du kostym, så fikk du Costume Living med på kjøpet? En periode, ja. Ok, nettopp. Ja. Ja, hvem vil kommentere den? Henrik? Jeg støtter konklusjonen her. Det gjør jeg, og synes det en godt skrevet uttalelse. Det er jo tøft for samme redaksjon å få to sånne på i rask rekkefølge, og de mener vel at de har laget stoff rundt interessante ting som er av interesse for deres leser, og at det faktisk en fin ting når også redaktøren på denne måten fremstår selv med sine ting, og at hun et interessant menneske for dette stoffet, så jeg ser at det tøft, men jeg kan ikke komme til noen annen konklusjon. Jeg mener vel i midlertid at vi skal ta høyde for den forklaringen som innklagede gir om forholdet mellom artiklen og salget, hvor de jo insisterer på at dette var to forskjellige ting, og at dette ikke var planlagt, dette salget, da man bestemte seg for å lage en reportasje, heller ikke da selve reportasjen ble laget. Og det mener jeg vi relativt enkelt kan ta hensyn til i vårt andre avsnitt, det som begynner med utvalget mener Costume Living, hvor vi kan si i tredje linje noe alla mener utvalget av redaktøren har handlet på en måte som får det til å fremstå som et misbruk av redaktørens stilling for å oppnå private fordeler, komma, jevnfør Vær varsom-plakatens punkt 2.4. Punktum. Da sier ikke vi at hun har misbrukt sin stilling til å oppnå private fordeler, for det har ikke vi grunnlag for å si at hun faktisk har gjort. Utover det støtter jeg uttalsen, men jeg spent på å høre om andre har noe å si som jeg ikke har tenkt på. Øyvind, er du verker etter å si noe? Ja, altså, nå skal vi skille disse sakene fra hverandre, men jeg synes ikke akkurat at redaktøren og dette bladet kommer noe penere ut i denne saken. Her er det da utnyttelse av, føler jeg, både bladet og spalter også til å vise frem sin egen leilighet, så jeg synes at dette er rimelig grovt overtramp i forhold til det vi i pressen skal holde oss til. Så jeg støtter teksten, og jeg støtter konklusjonen, og har ingen problem med det. Andre som vil si noe, Eva?
Ja, jeg støtter også teksten og synes Henriks innspill var veldig bra. Jeg lurer på akkurat siste setning, så ville jeg personlig foretrukket at vi omformulert litt, sånn at ikke vi mener noe om hvordan den sammenblandingen burde vært håndtert, for at det to måter å gjøre det på, enten skrive at NB, Pia Kjelta og Vanessa Rudur er bestevenner, som de fleste kanskje allerede vet, men minne om det, eller å unngå det, som jeg personlig mener hadde vært en bedre løsning, da. Ikke ta på seg den kjolen, for at i tilsvaret så er det igjen en del sånne, ja men hva skal man ha på seg da hvis man ikke skal ha på noe som noen man kjenner har laget, men liksom, jo jeg har veldig mange forslag til hva man kunne hatt på seg for å unngå den sammenblandingen. Så det ryddige hadde vel bare vært å ta på seg noe annet, rett og slett. Men det trenger ikke vi å mene noe om da. Bonnier foreslår sekk og aske. Det er jo nettopp, jeg synes det godt poengtert med samplastingen, eller hva det heter, at det er, altså, de prøver å argumentere for at dette er to helt forskjellige ting, og de fremstår, men de gjør jo det, det er jo mer eller mindre det samme bladet, og det er samme kjolen som er på forsiden av det bladet som ligger rett under, og så videre. Det er jo veldig rørete, det hele. Sekretariatet har laget en god uttalelse, fortsatt uttalelse, og utvalget har gjort to enda bedre tilføyelser. Eller innholdskorrigeringer. Jeg er enig i at den siste setningen kan strykes. Vi trenger ikke å være instruktive i forhold til alternativet. Og det er også riktig å... Eller bare skrive med en utvalg at Living burde unngått denne sammenblandingen. Det burde de jo, men det vil ikke si hvordan. Og så ble vi enige om at den samplastingen, at den forsvinner som journalist, er tilhenger av at vi skal skrive slik at alle forstår det. Det er jo helt vanlig. Finn ut. Nei. Det er en sånn ord, det var i en av Connery som jeg fortalte, ja, dette er en utro. Jeg tror jeg er ganske... Det er noe som er utro. Utro, ja, ja. Jeg vet ikke hva det er, så synes jeg heller ikke vi skal koblet sammen. Ja. Pakket sammen er veldig vanlig å si. Ble lagt ut, ble lagt samlet ut for salg, eller noe sånt. Ja, men pakket sammen er litt poeng her. Pakket sammen. Pakket sammen, kan vi si. Pakket sammen, ikke da. Det må ikke være i plast, det som er. Fin leilighet, da. Ok, da er vi ferdige med denne uttalsen, og det er de får tekstuelle endringene de tar sekretariatet. Det, er det noe uklart her nå, Ingrid? Alt er klart, alt dette er klart. Ja, vi kan se på det. Vi kan se på dette vi se på det. Etterpå. Vi tar en lesning av det etterpå. Det gjør vi. For alt korrekt. Da skal vi videre til sak 147, advokat Elden. På vegne av Hells Angels mot Dagbladet. Får jeg nevne en ting der? Ja, ja. Det kan du hende. Som jeg hadde nevnt igjen, uansett, blir ekstra aktuelt i forbindelse med habilitet. Vi har oppe advokat Elden tidligere, for i sin tid så var det ganske mye sammen. Vi var kolleger i noe politisk arbeid tilbake på 80-tallet. Og da han gifte seg på 90-tallet, var jeg til og med hans forlover, som var en veldig hyggelig ting han spurte meg om. Vi har ikke noe med hverandre å gjøre det daglig nå lenger, men saken er jo den at når vi har hatt Elden-saker, har vi uansett ikke ment at det skaper min inhabilitet, for det handler ikke om han som sådan, og jeg har ikke noen relasjon til ham i det daglige som skulle tilsi noe der. Nå er det også det spesielle med den saken. Jeg bare nevnte at Jon Christian selv er prosessfullmektig i saken. Jeg mener ikke på... Det påvirker meg, jeg mener heller ikke, altså i habilitet har vi ofte det at hvis du selv føler at dette er problematisk, uansett hvordan det er formelt, så bør du forlate rommet. Men jeg mener da hverken sånn teknisk eller følelsesmessig at dette skulle tilse noen inhabilitet, men jeg vil nevne det, slik at dere rundt bordet vet om det, og jeg tilbyr meg selv at du går fra rommet hvis man skulle ønske det. Nå gjør du akkurat det vi har bedt kostymsredaktøren om å gjøre, nemlig å opplyse om eventuelt mulige interessekonflikter. Jeg har ingen... Jeg mener du kan bli sittende, eller andre som har noe syn på det. Og mens du talte, Henrik, så reiste nestleder Alexandra Bøyfjord seg og forlot rommet fordi hun var redaktør i Dagbladet inntil i fjor høst. Så vi har en inhabilitet allerede. Hvem leser 147? Vær så god. Klagen gjelder at Kjersti skal vel inn... Kjersti skal inn igjen, det er riktig. Klagen gjelder et oppdrag i Dagbladet om interne regler og intern justis i organisasjonen Hells Angels, HA, basert på informasjon fra en tysk avhoppet fra HA. Klager er Hells Angels Norway via advokat. I artiklen omtaler avisene HA som en kriminell organisasjon, og oppslaget illustreres med bilder av medlemmer av HA Norway. Artikkelteksten er det alt vesentlige hentet fra den svenske avisen Expressen.
Klager mener Dagbladet ikke har dokumentert påstanden om at Hells Angels en kriminell organisasjon, og det vist til flere dommer som tilbakeviser en slik påstand. Det klages også over at bildene både på forsiden og inne i avisen viser medlemmer av HA Norway og HA Drammen. Det klages over identifisering og bildebruk. Dagbladet avviser klagen. Avisen viser til at det i artiklen ikke fremsettes en påstand om at HA Norway en kriminell organisasjon, men at dette gjelder HA på verdensbasis. Dagbladet har i tilsvarsrunden vist til en rekke politiutredninger og rapporter, både norske og utenlandske, som slår fast at Hells Angels en kriminell organisasjon. Pressens faglige utvalg deler ikke Dagbladets anførsel om at det ikke spesifikt vist til den norske virksomheten i artikkelen. Både forsiden og oppslaget inne i avisen preget av store bilder av norske HA-medlemmer. PFU mener dette setter opplysningene i artikkelen om at HA en kriminell organisasjon i en norsk kontekst, og utvalget legger dette til grunn for sin vurdering. Klager vist til flere rettsavgjørelser som skiller mellom Hells Angels som organisasjon og medlemmene som enkeltindivider. Samtidig har et betydelig antall medlemmer gjennom årene blitt dømt for kriminelle handlinger. Bak den innklagede formuleringen ligger imidlertid en global og langvarig strid om det samme. Kan Hells Angels kalles en kriminell organisasjon? Hells Angels har tilsynelatende en global strategi som nettopp går ut på å bekjempe denne karakteristikken. I sin argumentasjon overfor PFU har Dagbladet vist til flere rapporter og utredninger, norske og utenlandske, som nettopp karakteriserer HA som en kriminell organisasjon. Dette rapporter som i det alt vesentlige utarbeidet av politiet og myndigheter som har til oppgave å arbeide mot kriminalitet og en interesse av å bruke karakteristikken kriminell organisasjon. I denne og tilsvarende strider om merkelapper og karakteriseringer mener utvalget det viktig at redaksjonene seg bevisst hvem som blir gitt definisjonsmakt. Gitt historien og striden om hvorvidt HA kan kalles en kriminell organisasjon mener i midlertid utvalget at det presteetisk akseptabelt å omtale organisasjonen slik Dagbladet gjør. Utvalget kan videre ikke si at bildebruken medfører identifisering eller at artiklen innebærer manglende respekt for folks privatliv, slik det formulert i Vær varsom-plakaten. Dagbladet har ikke brutt god presseskikk. Takk. Kan vi få litt mer lys her? Jeg synes det ble litt dunkelt. Men jeg har slått sammen den der. Ja, men greit. Det greit. Det kommer, når du kommer. Det en dunkel. Det var litt. Ja. Nei, vi... Ok. Ja. Ja, se det. Takk. Henrik, vær så god. Interessant sak, gjenganger. Vi har hatt Hells Angels oppe flere ganger før, og det veldig ofte den samme type ting det går på, hvordan Hells Angels opptrer. Jeg tror nok jeg enig i konklusjonen i sekretariatets forslag, men vi veldig gjerne at vi tenker nøye over det. Jeg synes nemlig at uttalelsen god som den alt det som står der, men litt uforløst, fordi den sier at vi legger tar det for gitt, at dette fremstår faktisk som om det handler om norske HA også, for det noe med hele inngangen i artiklen, og bildene gjør det. Men bør vi ikke da si noe mer om det, og at vi eventuelt mener det legitimt? Eller eventuelt at vi mener at brødteksten skrevet på en måte som gjør at enhver som leser reportasjen ser at det som vises i denne rapporten som de har fått tilgang til, og som de gjengir om denne interne justisen, som jeg ser at advokaten morsomt nok sier jo omtrent som et norsk indremisjonslag eller lignende, så ikke så sjokkerende, men i hvert fall det får noe så å være, at det gjelder ikke norske forhold, og de har jo en representant for norske HA som uttaler seg om det, og man og andre. Og det mener jeg kanskje vi bør ha med noe om. Jeg skulle ha formulert noe spesielt på det, jeg har ikke fått gjort det, men det kan vi eventuelt komme med et forslag til etterpå, hvis noen skulle være enig med meg i det, at vi faktisk da på en måte fullfører resonemanget vårt. At det,
Ja, det kan komme i første avsnitt, det kan komme litt senere, men i hvert fall det resonemanget som innledes i vårt første avsnitt, som på en eller annen måte bør følges opp. Men så gjelder det bildebruken, det der jeg litt i tvil. Jeg tror nok enda at det ikke brutt på god presseskikk, men muligheter en samlet vurdering. For det ikke det med identifisering, det ikke noe problem, men det det med bruk av bilder i en annen kontekst enn det man skriver om. Og når man da eksplisitt har et bilde av norske HA til å illustrere det som regler på et globalt plan, men som ikke nødvendigvis følges opp i hvert enkelt land, så blir jeg noe i tvil. Skal det selvtatt legges til at jeg har ikke veldig stor sympati for den måten HA går frem på i sitt forsøk på å svare på denne type ting. For det del av en strategi. Det ikke galt å ha noen strategi. Men altså, vi skal ikke la oss dupere av dem. Det skal vi ikke. Men likevel, vi skal ta på alvor enhver klager, også det de sier. Og jeg reagerte i hvert fall noe på at man så eksplisitt brukte, her kunne man ha brukt helt andre bilder, altså det jo bildbaser som hadde gjort et øyeblikk problematisk, og brukt bilder som viste tydelig at dette var helt sent i Tyskland, og det har man ikke gjort. Så jeg kunne bare tenke meg å høre om noen andre rundt bordet har reagert på det. Hvis man skal reagere på det, så kan man bare påpeke det. Så det brukt i en annen sammenheng, men gitt det resonemanget som jeg da var inne på i sted, nemlig at det som gjelder Hells Angels globalt relevant også for Hells Angels Norge, som del av det samme, og det tydeliggjort i selve teksten hvordan Hells Angels Norge forholder seg til dette her, så mener vi at det dog innenfor det presseetiske akseptable. Ok, det min innspill. Øyvind? Ja, altså, når jeg leser den artiklen i Dagbladet, så jeg ikke i tvil om at dette dreier seg om en tysk avhåper. Jeg hele tiden understreket at det han som som uttaler seg om dette regelverket som da gjelder for Hells Angels globalt. Så der det ingen tvil. Den tyske avlopper og så videre snakker om dette, og så har man da en spalte om hvilke regler de må underordne seg. Hells Angels Norway en del av Hells Angels internasjonalt. Jeg synes det helt uproblematisk at Dagbladet bruker et bilde med Hells Angels Norway på ryggen, så der jeg litt uenig med. Det synes jeg blir litt for strengt. Så jeg enig med konklusjonen. Jeg synes at jeg kan ikke se at det noe klandreverdig ved den måten Dagbladet i dette tilfellet har fremstilt Hells Angels som en del av en internasjonal organisasjon med de reglene de har, og det var interessant å lese. Ja. Andre syn, Eva? Jeg følger for så vidt Henriks resonemang og reagerte litt på det samme, så jeg helt enig i konklusjonen at det ikke medfører et brutt på god presseskikk, men man forstår jo at det et forsøk på å gjøre reportasjen mer lokalt interessant, ikke sant? Og bringe det hjem og sånn, og ved å bruke disse bildene fra Drammen. Men jeg hadde ikke hatt noe imot hvis Henrik har et forslag på en god formulering og bare nevne det i forlengelsen av første avsnitt. Men ellers, god uttalelse. Henrik? Ja, da kan jeg bare føye til at på sett og vis vil jo det å fullføre det resonemanget på sett og vis bare styrke frikjenningen, for vi sier at det greit at de bruker Norge som illustrasjon, Hells Angels Norge, at det relevant, også på måten det tydeliggjort på. Og da går det an å nevne der at vi ser at bildet brukt i en annen sammenheng, for det er ikke fra det tyske, men nettopp av den grunn. Så jeg kan, i all den tid, så jeg kan da jobbe med, eller sammen med Kjell, se om vi kan finne en eller annen formulering og legge frem for dere. Det endrer ikke konklusjonen, og jeg hører på det Øyvind sier, og har jo også lest artiklen nøye, så jeg tror også at vi uten forbehold skal komme med den konklusjonen. Men bare minne oss selv om at det noe av det klageren klager på, jo konteksten til bildet. Men jeg har tenkt meg selv, for jeg er litt i tvil om det. Jeg faller litt i tvil om vi liksom, om det da ble opereret helt så eksplisitt innenfor at det verdt å kreditere, at de skal bli kreditert for det i uttalelsen. Fordi når man ser på oppslaget på første sida, så det ingen signaler der om at dette en tysk uttalelse. Tvert imot så trekkes leseren inn i noe som avsløring av en mann i illustrasjonen, en mann som står med ryggen til med en vest hvor det tydelig står Hells Angels MC Norway. Det er ikke tatt noen forbehold om at dette går på organisasjonen internasjonalt eller på den tyske avdelingen. Blar man om og ser på oppslaget inni, så finner man den samme konteksten. Bildet fra Karl Johan, dette er norsk Vesta, avhopper avslører topphemmelighetene, det indre livet i Hells Angels. Første avsnitt, en avhopper fra Hells Angels kaster noen nytt lys. Det er først i andre avsnitt, godt ned i andre avsnitt, at det er Expressen sin sak, og først i tredje avsnitt får vi vite at dette er en tysk avhopper.
Så jeg mener at det å kanskje tydeliggjøre det poenget I form av en ekstra tekst blir litt, ja det gjør det, det riktig, men det blir litt fremmed for meg. Men det jo ikke en, det jo ikke en tysk avhopper som avbildet, det det ingen tvil om, at det ikke når det gjelder akkurat dette med den kriminelle organisasjonen, så, så må jeg si at Dagbladet har litt himmelsk flaks her. Litt sånn engle, de har litt englehår med seg inn I denne Hells Angels-saken. For, fordi det virker som, de har ikke problematisert begrepet kriminell organisasjon. Men de har lyktes I, tror jeg da, dette min påstand, jeg vet ikke om det riktig, men, men for meg så det ut som at de har lyktes I bakkant med å google og søke frem til formuleringer hvor begrepet kriminell organisasjon brukt på en sånn måte at de har klart å dokumentere det. For det ikke problematisert I det hele tatt. Det nevnt som en sånn hiccup, som en allmenn merkelapp. Som man kunne bruke om et kommunistisk parti eller et høyreorientert parti, har de lagt den merkelappen på. Men jeg mener at det de har samlet sammen av andre uttalelser gjør at, det, de, at den begrepsbruken innenfor det Dagbladet kan bruke I pressetisk forstand. De kan, bruke, de kan kalle Hells Angels for en, en organisasjon, en kriminell organisasjon. Så jeg mener uttalsen ok sånn som den står. Og jeg som sagt litt sånn, jeg vil ikke liksom overtydeliggjøre dette her tyske-norske poenget. Men jeg skal ikke lage noen dissens på det, men bare man skulle gjøre at jeg har et litt annet syn på akkurat hvordan vi skal formulere oss. Henrik? Mm. Det interessant det du sier. Det som altså var mitt anliggende var på sett vis å fullføre et resonemang som vi starter på. Hvis vi sier at vi legger til grunn for at dette må fremstå som Hells Angels Norway, der har faktisk innklagede, eller snarere klager helt rett. Da trenger vi å fullføre det resonemanget for å komme frem til likevel ikke brudd. Og det der vi da kan si at det tydeliggjøres I hvert fall godt nok I brødteksten, hva som forholdet mellom avhopperen og det norske. Hells Angels Norway en del av Hells Angels International. Så ser vi at dette et bilde som brukt I en annen sammenheng, slik at fra første siden fremstår det sånn at dette handler om Hells Angels Norway, men at det på grunn av resonemanget som nettopp ble trukket, allikevel innenfor det presseetisk akseptable. Det I hvert fall den formuleringen jeg har hatt I bakhodet. Da svekker vi ikke uttalelsen. Vi kommer klageren noe I møte, det, det gjør vi faktisk, ved å si at ja, her det et, et poeng, men det allikevel forsvarbart. Det vel det som var mitt, mitt poeng. Eva? Ja, jeg tror jeg enig I at det et godt forslag, fordi hvis ikke så blir det faktisk litt inkonsekvent I, I uttalsene, nettopp på grunn av ditt poeng, som, som jeg ikke hadde tenkt så konkret over, men I reklameplakaten for avisa, altså forsiden, så det jo veldig en norsk sak. Ja, veldig. Og det ingen henvisninger til noe som helst I forhold til 4-4s krav om at det skal være dekning I stoffet. Så da, da må vi ha et resonemang som gjør at vi mener faktisk at dette relevant for saken om norske Hells Angels. Da. Så blir det egentlig litt rart. Men jeg synes ordet brødtekst får løse. Bygge brød mellom oss, Henrik. Mm. For da har vi sagt, da har vi vært eksakte med hvor dette står. Fordi presentasjonen det som sagt kan liksom, diskuteres da. Ok, da blir det, tar vi det I pausen, så gjennomgår vi teksten vi I fellesskap, da på kamera får ikke nok lenger. Men så det jo alltid en mulighet for at vi kommer frem noe mer, men det får bare seerne godta. Men vi I hvert fall utvalget har konstatert med at han bare ikke har brukt god presisjon I alle fall. Det det viktigste å få ut nå. Så skal vi behandle et sak til for å åpne dører, og det 161. Dyrevernsalliansen mot ren mat. Hvem skal lese den? Jeg leser. Ok, vær så god. Da leses det. Klagen gjelder en artikkel I bladet Ren Mat. I bladet, som utgis av Oikos, Økologisk Norge, tar organisasjonens leder til motmelden mot en artikkel Dyrevernalliansen hadde fått publisert på NRK Ytring. I artiklen I Ren Mat retter lederen av Oikos kritikk mot alliansen. Dyrevernalliansen mener Ren Mat har opptrådt I strid med god presseskikk på to punkter, for ikke å ha opprettholdt et klart skille mellom kommentar og fakta,
og for å ha avvist å ta inn et tilsvar. Ren Mat avviser klagen. Bladet argumenterer med at den påklagde artikkelen på en saklig måte henvender seg til medlemmene uten å løfte fram feilene fra Dyrevernalliansen. Når det gjelder tilsvarsretten, viser redaktøren til strategivedtak som sier at tilsvar fra klager ikke passer inn. Videre vises det til at bladet bare utkommer 4 ganger i året, og at det derfor er vanskelig å opprettholde en løpende debatt. Pressens faglige utvalg mener at den påklagede artikkelen må kunne kalles en kommentarartikkel med utgiverorganisasjonens leder som forfatter. Utvalget vil videre si seg enig med Ren Mats redaktør i at det er vanskelig å drive et debattorgan med kun 4 nummer per år. Andre publiseringsfart på plattformer er åpenbart bedre egnet til slikt formål. Men når det er sagt, kan ikke redaksjonen dekke seg bak vedtatte strategier som bryter med Vær varsom-plakatens prinsipper. Slik utvalget ser det, utløste den påklagede artikkelen Dyrevernalliansens rett til å ta til motmæle i tråd med kravet i plakatens punkt 4.15, der det blant annet heter «De som utsettes for angrep skal snarest mulig få adgang til tilsvar». I det foreliggende tilfellet var snarest mulig 3 måneder senere, og Dyrevernalliansen burde ha sluppet til med sitt tilsvar. Ren Mat og brutt god presseskikk. Takk. Jeg har tegnet meg selv her, for jeg vil bare si at, gjøre oppmerksom på at de i sitt tilsvar skriver at Ren Mat ikke er noe debattorgan, men snarere et inspirasjonsblad for å få folk til å se sammenhengen mellom sunn og riktig mat, sunnere liv, godt dyrehold og en friskere klode. Sitat slutt. Men her er vi i samme landskap som vi var i når det gjelder kostium, nemlig at man har fått an seg en forpliktelse ved å følge Vær varsom-plakaten. Man er en del av fagpressen, og da er man også nødt til å ta tilsvar og ta de debattene som kommer. Jeg synes det er en god uttalelse, og jeg støtter sekretariatet. Henrik? Jeg bare styrke det som du sier ved at dette er en viktig uttalelse også, for det er en viktig påminnelse. Det er fullt mulig for denne type organ på en ryddig måte å ta inn tilsvar. Dette er en typisk type artikkel som skaper et behov for et tilsvar. Så ser jeg jo også at, når har jeg ikke da lest selve magasinet Ren Mat, som sikkert er et utmerket magasin, men jeg ser i hvert fall at dette om dyrevelferd sto på side 63, altså dette er en relativt omfattende publikasjon. Det er ikke en 4-siders liten informasjonsfolder som kommer 4 ganger i året, og da kan det ikke være vanskelig innenfor et blad på minst 63 sider å kunne ryddig sette opp et tilsvar på en artikkel i forrige nummer. Så det synes jeg er et fint signal å sende, ikke bare til Ren Mat, men til lignende type tidsskrifter, at dette taper dere ikke noe på, og det er innenfor Vær varsom. Eva? Ja, jeg synes også det er prinsipielt fint i forhold til dette med tilsvar, men jeg må innrømme at jeg stiller meg spørsmålet, er det virkelig en så sterk beskyldning at vi er helt overbevist om at utløser retten til tilsvar? Jeg føler det er veldig sånn meningsutveksling, altså noen påstår at en organisasjon har feilaktige antakelser, og det er skivebom, og dette kan skade omdømme. Men jeg opplever ikke at, så det er jo ingenting av faktisk art som noen har krav på å forsvare, eller er det det? Altså, jeg synes ikke det er så åpenbart. Dette er jo... Det er 15. Ja. Ja, selv. Tilsvarsretten gjelder jo ikke bare påstander av faktisk art. Nei. Dette er 4.15, ikke 4.14. Nei, ikke sant, men... Det er en viktig påpekning. Alexandra? Ja, nei, jeg er også litt inne på det Eva tok opp. Altså hvor det skal også være... 4.15 er jo også at du skal være utsatt for angrep, ikke like sterke som er samtidig i møtegåelse. Men det er klart at, ja, det er, jeg er litt i tvil om hvor harde angrep, tenker jeg. Henrik? Jeg er nyttig at dere bringer opp det. Jeg synes det er en typisk 4.15-sak, jeg. Altså, for dette er jo en viktig sak for dem det angår. Dette er virkelig noe som Dyrevernalliansen er opptatt av, og disse er opptatt av tilbake. Så bare for å da gjenta noen av formuleringene, bygger på en rekke feilaktige antakelser. Det er en relativt sikkert at dere tar utspillet fra Dyrevernalliansen blir skivebom. De burde velge et mer konstruktivt spor i stedet for å skade omdømme til den driftsformen. Vi mener kanskje at dette her er ikke så sterkt, men ut fra at dette er en viktig sak for dem det angår, i kjernen av det de holder på med, så blir de da
utsatt for en type angrep som jeg synes godt innenfor 4-15. Sterke personlige angrep det jo ikke. Og det vil definitivt ikke være noen 4-14-sak. Men når det en så sentral problemstilling, så det, så mener jeg det en 4-15-sak. Man kunne selvfølgelig også si at nei, det ikke brukt på god presskikk, men de burde ha vært large enough. Det sier vi også noen ganger, før brukte vi formuleringen, som jeg enda synes utmerket. Vi kunne med fordel ha. Den skal jeg kjempe for senere i dag, for det synes jeg ikke. Jeg har ikke gitt meg på den. Men det kan vi la ligge nå, det kunne vi ha gjort. Og så rett og slett at her burde de ha gjort det, men de ikke forpliktet til å gjøre det. Men jeg synes det en 4-15-sak, så jeg har ikke noe, jeg har ikke veldig sterke oppfatninger om det, men mener noe enn av det. Tone? Ja, når jeg slutter sekretariatets forslag, og jeg mener også at det en 4-15-sak, om det en, om det sterke beskyldninger, eller så altså om det sterke angrep eller ikke, det litt vanskelig å vurdere, men de her folk kan føle seg krenka, og da det da nytter det ikke å bruke altså bruke et strategi at man har en strategi for bladet för att hindra den type meningsutveksling och yttringsfrihet som syns bör så jag menar att det är en 4-15 sak. Øyvind. Ja, hvis man ska sätta sig in i detta bladets huvudanliggande och också dyrevernalliansens huvudanliggande så är det självklart en väldigt viktig sak. Det går ju på økologisk drift, det går på hvordan dyr blir behandlet, så det klart at det går rett i kjernen på det disse to da enige eller uenige om. Så sånn sett så kan jeg forstå veldig godt at saken havner på vårt bord, og jeg har ikke noe problem med å se at her burde de andre kunne komme til ordet. Jeg synes Henrik har et kjempegodt poeng, jeg overså at det stod vaginel 63 her, de har god plass i bladet på poeng. Så nei, jeg synes at jeg enig i uttalsen. Den vil smule tvil her. Hva gjør vi med den? Er det noen som vil formulere noe annet enn den som ligger der? Nei, det er sånn at man på dissens og sånn. Jeg ville bare ta det opp. Hvis utvalget flertall oppvist om at det sterke nok beskyldninger, så går jeg med på det. Ganske oppvist. Ja, jeg mener at det viktig at du på en måte, at den forpliktelsen liksom følger disse små inspirasjonstidsskriftene som kommer ut som medlemsblad også da. At det på en måte noe med å være med i pressefamilien, det liksom, da har du liksom til kjernen akseptert at du også skal åpne for debatt og slippe andre syn til. Eller så kan man selvfølgelig velge å gi ut en publikasjon under et annet rammeverk enn det pressforbundet tilbyr. Da kan man publisere hva man vil og la det være med det, men her har man valgt en strategi, og da må man liksom stå i, man må stå i det. Og da har man i det tilfellet, jeg mener, brutt med god presseskikk. Da vi enige om det. Skal vi? Ingen faktiske endringer? Nei, det ble vel ikke det til slutt.